sludd og snø under første dagene, så det var ganske tøff start. Jeg skjønner. Da sitter jeg her med Christian Hassel, som er professor ved NTNU Vitenskapsmuseet, og det du har på agendaen for artsprosjektet Dagene, det er mosefloraen i fjellområder. Fortell litt om det artsprosjektet. Ja, fjellområdene i Norge utgjør jo ganske stor del av landarealet, og mosefloraen i denne delen, som utgjør ca. 40% av det norske landarealet, er veldig dårlig kjent. Og litt av grunnen til det er jo at fjellene er litt vanskelig tilgjengelig, få veier, og det er, ja, man må liksom bruke tid for å utforske de her områdene. Så det er liksom hovedbakgrunnen for området, eller for prosjektet. Og så har det jo også sånn at under siste rødlistevurderingen så fant man jo ut at man skulle rødliste en veldig stor del av de her mosene i fjellet på grunn av klimaendringer og at snøforholdene endrer seg. Sånn at prosjektet har jo faktisk blitt enda mer aktuelt underveis, nettopp på grunn av det her sterke fokuset på rødlista. Ja, for er det sånn at er det funn som tyder på at klimaendringer nå har en effekt på mosefloraen i høyere fjellområder? Ja, det er spesielt det her med at snøleievegetasjon, altså vegetasjon du finner nedenfor der snøen smelter, eller der snøen ligger veldig lenge. Der har du en vegetasjon som er ofte dominert av moser, der du har lite karplanter. Jo kortere vekstsesong, jo mer moser kan du si. Og så engmiljøene finner du der du har ganske tidlig avsmelting. Så derfor så er det her, og det er de her snøleie habitatene som er under press av at det blir kortere vintre, og selv om du har noen vintre som er mye snø, så har du ofte flere vintre med lite snø. Så i tillegg til at du får en sånn variasjon mellom årene, så får du også de her ekstremt snøfattige vintre. Artsprosjektet skal jo kartlegge ukjente eller dårlig kjente arter og så videre, og du beskriver at her har ikke vært gjort så mye før, men finner man arter her som man tidligere ikke har hatt oversikt over? Ja, faktisk så finner vi en del nye arter i fjellet, som nye for vitenskapen faktisk. Og vi har vel i hvert fall 6-7 arter som vi har kontroll på så langt, som er nye for vitenskapen. Og det er jo veldig spennende innenfor en sånn gruppe som i hvert fall moser i lavlandet er jo relativt godt kjent. Og det er jo Når du sier at det er lite kartlagt på grunn av at det ikke er så tilgjengelig, betyr det at du har hunget mye i bratte skråninger og gått lange turer de siste årene? Ja, så det er jo faktisk en del av det her det handler om å komme seg godt over tregrensa. Så vi har hatt klare mål om at vi skal opp i mellomalpin zone gjerne for å kartlegge floraen der, for det er der det liksom mangler funn fra før. Har du noe høydepunkt? Hvor har du vært hen? Altså, har du dekket hele landet? Eller Ja, nei, vi har valgt oss ut 6 fjellområder. For hele landet klarer vi jo ikke å dekke på 3 år. Så vi har prøvd å ta 2 områder hvert år. Og da har vi prøvd å lage et sånn nord-sør-gradient. Så vi har startet i Ryfylke Heiane i Rogaland. Og så har vi vært oppe på Hardangervidda. Og så har vi vært i Vang i Valdres, Filefjell-området. Og så har vi vært oppe i Trollheimen. Og så har vi vært oppe i Indre Troms og i Alta-området i Finnmark. Så, ja. Har du vært med på alt det? Jeg har vært med på alle, bortsett fra turen til Hardangervidda. Så, ja. Så har du hatt mye fine fjellturer da, på kjøpet? Veldig mye fine fjellturer. Så det er jo fantastisk snøvær, er bra, men det har jo av og til litt dårlig vær. Ja, det er ikke bare drømmescenariet, sikkert. Nei, det hadde nå en masterstudent som skulle starte oppe i Trollheimen, og da var det noe
sludd og snø under første dagene, så det var ganske tøff start. Jeg skjønner. Og når det prosjektet her nå har pågått en stund og holder på å landes, kan du si noe om målsettinga? Altså, hva håper du å oppnå med det her? Ja, vi har jo flere mål, da. Blant annet å finne nye arter, ikke sant, for Norge, og så har vi jo hatt som mål å få bedre kunnskap om de her rødlisteartene i fjellet. Og vi har hatt spesielt fokus da på de her trua habitatene, snøleier og kilder. I tillegg så har vi jo prøvd å rekruttere studenter, og vi har jo i hvert fall fått gjennom en masterstudent, så det er jo bra. Og i tillegg så har vi jo prøvd å samle materiale til museene og fått ut dataene i Artskart og GBIF, så det Så godt jobba, med andre ord. Ja, vi er ganske fornøyd med selv om det gjenstår en del for å ferdigstille en del av arbeidet, så synes vi er godt på vei da. Så det er egentlig sluttrapporteringen som gjenstår. Ja, det er artig det. Flott, Kristian. Tusen takk for at du tok deg tid til å snakke med oss. Bare hyggelig.